Man pleier snakke om at okkur ting kan bera fingramerskene av øynum. Hetta ber fingramerskene av tui. Annarkurs en person eller en ideologi. Du sørst nokkur ei kjenner. Annarkurs et preg eller et vantande preg. Ja. Og kan man finna det i en bibel, kan man hitja og løyde etter tøy. Det kan man absolutt. Jeg tog som det fyrr, mengan. Luknande ting, men hvordan vi en bibel her som Guds navn og Jesu navn manglar, og det vil degradera. Hva er det at jeg kjenner om? Jeg tror ikke at jeg kjenner om til at her har krefter vært til verska som har vira han minni enn hva man øyra vira han. Det er det absolutt. Og tar du så finner en æra bibel, og en øren skinnare, fra en øren sted, og en æra teksttypo fullstendig, og en æra teksttypo. Da du finner en æra bibel, her som det ikke er tilfeldig, men her som han du sagt han høgt opphevjaren, prøysaren, og nevnt han i fotlun titlun, så sier spottarne til ja, men hatt det bare sort utvikla ved tøyene, men det er det ikke. Du finner gommel brott og vittner som her som just disse versene er og her som disse foteltitlene standa. Og vi vet at textus receptus er den rette teksteren. Og her som du her har trett, kanst og ut rette teksten telja hese titlene og vi sudja til at det kan alt bytast vi Guds tale som er skjei. Og her kan du si at det her er et fingramerske. Det er Guds fingramerske fyrir tøymund eimjuk og sonno tryggvande. Som tryggva tøy at God hever varvet sitt år og at det sjálvande finst og i øyne baug i det. Og God er enda givet det i øyne baug som vi kunne lesa, og det er King James-bibelen. Her sier du Guds fingramerske. Ja, kvært er så heldur du Satan hei vilja sett seg av bibelarbeid og pilka vi og lagt Guds ord? Heldur du han hei funnet på det? Heldur du at han kunne gjørst det? Jeg forteller deg at han hever gjørst det. Han gjør det langt i fyrstu øld og øld. Ta byrja jeg langt på det. Og det er vittnesbord om det, tar skriva om det langt i fyrstu øld, kyrkjefedraner, at nere i Alexandrio var det farne stitta tekstene. Ireneus skriva i det, og skriva om det. Her som der degraderar av Jesus, brøtt hans titlar, minka om det, kort år vekk. Det ble gjørst ta, og her kommer en tekstur fram som er den alexandriske teksteren. Den alexandriske teksteren ble øysene den vestare teksteren. Men den estare teksteren, den nordestare teksteren fra Antiochia, det var den varvøyte. Den teksten varvøyte god, og han kom parstvis nord til Konstantinopel og Grekenlandet. Men ikke bare her, øysene rundt om, og ble tuttet til mångmål, her du øyer eksemplarer, som kunne søystidlast, og som ikke er av alexandriska teksten, men som er kvært, jo, vi kallar det for den syriska teksten. Den syriska teksten. Det er Guds ord. Ja, og her sørger vi Guds fingramerke. Hvordan hvis du sørst til fenomenet kommer fram at det kommer en hverdags dansk bibel
og tar fjerna Israel halvfjers ferir. Halvfjers ferir. Fjerna Israel halvfjers ferir. Kan det kallast av Guds arbeid, ber det Guds fingramerke? Nei, det ber Satans fingramerke. Kan I halsa føreska bibelfellanon? Tid av sett ikon og utgiv en bibel, som hever hadden og hela og kvusl og Satans fingramerke. Det har tid giv ut. Idla verdikra baugur, og det kun sjalvun til lykka. Og det kun takka det kun sjalvun fyrir. Takk av døme. Hvis du varst, du hei en unnesto, en russiska unnesto, du kjøtt året av russiskon, men tid hadde møttust fyrra sommar, eller sista sommar, til var sam 8-2 døra bæra vikur saman. Men det kunne ikke suttjast nå, det blir til, hun gang skole og et eller annet, og du her. Og du skriver henne et så hjertanemande brev, og du skriver 4 søyer, og du nevner henne navn 21 ferir, og på imsar hatter, og du skriver og skriver, og du nevner henne navn til at henne navn så indeslitt. Hva den øyder, det vet jeg ikke. Det må være to en hemmelighet. Det kommer mer ikke vi. Og så først du omkring russare at omsette det her, og han stolt og bresen, han heldig til at år bare år at det. Og han, nei, at det her, han ender tykker henne navn, og katter han av ditten og datten, kan ikke tåle så ordet. Vekk vi sånn her, altså det her det røyna pjatt, det ikke bruk for sånn her. Og så tøyra, du fart han at tøya til russisk for det, du skriver det av føreskånd, og så leser du det her, og du varst hvordan henne navn stavast av russiskånd, og du sørst, henne navn bare øyna fyr, 2 fyrer, 3 fyrer, 4, 5 fyrer. Du har jo hukt på henne her, som du faktisk har tøya til fyrir det, og du har jo beie han skrubbe av. Han var ikke kompetent til å være til å tøya tøyt hjertanemande brev som du har skrivet ut fra denne hjertablaue. Du vil finne en av tøyt for det som tøyte det som du skriver i. Ikke mer og ikke minne. Hatta skulle du forstanda. Og hatta forstanda det ikke. At du måtte akkurat det som du skriver i. Hver titel, hvert år, hvert løsningarår, hvert rausande år, og du måtte alt akkurat just som du sier da, og du har yngst å finne en som virte tøyt år, og som tøyte da, så nær og så punktligt, som om han tøyte en lauartekst. Har du hva jeg sier? Som om han tøyte en lauartekst. At just det som du sier, det var just det som du månte. Ta du sier gaua, så månte du gaua. Ta du sier rausa, så månte du rausa. Og ta du sier indeslia, så månte du indeslia. Og ta du månte henne navn, ta du sier henne navn, så månte du da. Og det skulle skrivas akkurat så som du har skrivet det. Kvart mer, etla minne. Og at han forstanda det ikke. Tog det er satanisk, fodler satan. Du vet det du. Men fra utgangspunkten så har det ikke rett av teksten. Har ikke rett av teksten. Det har vi. Og tog alt det høyla vi. Hver titel. Hvert år. Hver glausa. Alt det høyla. Gjør så vel. Jeg kan si at det er så ofta som God stender i engelske King James, like ofta stender God i første King James. Så ofta som Jesus kommer fyrir i engelske King James, like ofta kommer han fyrir i
først King James. Så ofta som The Lord stendur, lukka ofta stendur først. Så ofta som The Holy Spirit stendur, lukka ofta stendur Heilig Anden. Så ofta som The Holy Ghost stendur, lukka så ofta stendur Halge Anden. Så ofta som Heaven stendur, lukka ofta stendur Himmel, til himmelen stendur ongantui. Så ofta som Hell stendur, lukka ofta stendur Helvete, hverstju møyr etla minne. Og så vujar, og så har de etter. Så ofta som Jerusalem stendur, lukka ofta stendur Jerusalem i føresko. Så ofta som Israel stendur, lukka ofta stendur, altså Israel, lukka ofta stendur Israel. Du kunde tro at hon var tøyt vi Google Translate, men det er hun ikke. Hon er tøyt manuelt. Under Guds anda. Kallavur og utvaldur av Guds anda. Og de bæra spotta. Det er vært på tikkere råkning. Si akkurat som at Stefanus sier til han ble støyna over, herre, legg til han ikke hissa synd at rett, tar en råkning. Og tar vi ikke hva det gjør og alt dette her. Det kan det slett ikke bli om. Tar av vekkene som spotta. Til at jeg vet hvordan høyt god setter så dår. Jeg vet hvordan høyt han setter det. Og hver avløyngar til fær, et spotta det, ikke at akta det, og at færa rengt vittui. Jeg vet hver avløyngar til fær. Så jeg får ikke be møte Guds vilja. Jeg vet hva han sier, jeg vet at han mener det som han sier. Og jeg vet at jeg sier til han, du gjør det seg egen her. Da ser det ut som Satan riv der. Satan bor ut der. Jeg vet at jeg ikke halte det. Det for meg, bare sier meg bare at det er hvordan blind det er. At det forstand ikke. At det var anstygt og at heta ønskap og perversjon av Guds åre og sånne hva. Og ble ytler om til ytler i møte du. Om det så ble totalt forbittra av møte du. Det er angant vi får kjærst. Det er for kjærst ikke ble bittra av møte du. Det er for kjærst anskjellig uta. For det første det er for kjærst å halda vitt du. Men jeg bare sier til oss at det kommer ikke vi er neutraler. Det er kavråte. Kavråte. Jeg bløyva ytler inn av euratvis og synd, og hyklaroi, og fatslauter, og pervertering av Guds åre i sånne hva. Ytler inn av perversjoner av Guds åre. Bibler som perversjoner med kallas av Guds åre, men slett det. Det er ikke synd. Det er ikke synd. Og det er ikke Satan og en menneske som virker til. Det er andi øtta herrans. Han burde lært ikke kjent. Og her vi åtta treta sida. Til det. At du kører fitt anlitt på, og smøylist, og gjersåleis, og harskar, og angan de sier neka for kjerst, angan de trakka nekarna tattnar. Men er sånn hyklara devil,
og gjør ønskapen om til blastempel, og så vil du slett ikke vite fakta. Nei, man kan ikke vite noe. Du vil bare være bytter og blinter. Du hørte akkurat, du hørte til at nei, tar du fjerne Israel og fjernsferier, men det kortet synder innatter, ja. Og det sier du ikke størst på. Det sier du ikke størst på. Ja. Så. Nei, ja. Hva er det skjønner på noen? Og så ble du byen om at gjøre et vimmelde til lorste. Og så kallar du ta pena smøylige på. Og då er det her. Og blir omgant i ytler. Nei, ytler, nei, omgant. Er det Guds baden, varst du? Og det helt over gauhøyde rattvuse. Det er ikke i på som fænaskap. Reiv rendan fænaskap. Og Satan stiklar ui. Så varst du ta fram her. Gjør så vel. Tja ein som avvidande. Og jeg gjørs ting, og han visste ikke bedre. Han levde i beste trygg. Her sjå han det ser god til vi øren eion. Hvis det er tilfellet. Men honom som vøyta gjerra ratt og ikkje gjerda honom da sint. Så tid som lust etter mer og høyra sannløygan, tid ikkje langer utan ombering. De kunne ikkje ombera det kun. Nu vita det betre. De vita betre. Tog har vi sagt det, at tid som lust etter mer, det er på at det er egen råkning. Det er altså ikke for hyklare bløyter. Det er for de som elskar sannløygan, og vilja heva han og ikke anna, og som skudja lign, til for deg. Så om hitjar til som er luyt eller størt, det er man lykka mykje, om så 13 folk, 14 folk hitjar til mer, legg ikke ut. Om så bare 20 føringar brukar førskrikken James, funt, lett har 20 som vera sannar. Men jeg vil gjerne se 30.000 sannar. Men hvordan du ja, jeg får ikke sniglast for det kun. Jeg får ikke sniglast for det kun. Jeg får si det kun, sannløkken akkurat som han er. Så kunne du ta det herfra.